At jeg for en gangs skyld ikke gidder å åpne den døra der. Men respekterer dere det? Bare låser dere inn! Ja, nemlig akkurat. Det er sånn du reagerer på omtanke og nestekjærlighet. Hører du sånn jævla tøv? Smestad, der ser du et utakknemlig menneske. Ja, hvis den reagerer sånn, så kan den bare sitte her og daue. Ja. Det kan den gjøre. Ja. Fuck, Jeg fikk på den her i hvert fall.